Da pressens faglige utvalg møte satt 23. september. Vi på journalistutdanningen I Oslo på høyskolen, fordi vi har et opplegg med studentene etterpå som følger våre saker, vår behandling parallelt. Vi skal behandle tre saker for åpne dører, så å si, for åpent kamera. Den første First House mot Aftenposten. Men vi tar en liten presentasjonsrunde først. Navnet mitt Alf Bjarne Jonsen. Jeg politisk reporter I VG og valgt av journalistene. Og altså den sittende lederen av PFU. Alexandra Beverfjord, jobber I NRK og her for Norsk Redaktørforening. Tone Angell Jensen sjefredaktør I avisa Fremover I Narvik og representerer Norsk Redaktørforening. Reidun Førde jobber med medisinsk etikk på Universitetet I Oslo og representerer allmennheten. Sture Hansen, PFU-sekretariatet. Kjell Nyhus, sekretariatet. Ingrid Nergård Jordtveit, sekretariatet. Det Martin Ribersberg, jeg jobber I Dagens Næringsliv og representerer journalistene. Henrik Sysse forsker ved Institutt for fredsforskning og representerer allmennheten. Kjersti Løken Stavrum, jeg generalsekretær I Norsk Presseforbund. Ok, takk. I den første saken har generalsekretæren meldt seg inhabil. Så da forlater hun møtet. Og så det du, Kjell, som leser innstillingen, sammendraget og innstillingen? Det gjør jeg. Da begynner jeg å lese. Takk. Klagen gjelder en kommentarartikkel I Aftenposten, der avisens politiske redaktør stilte spørsmål med utgangspunkt I et innlegg I Dagens Næringsliv om PR-firmaet First House hadde oppdrag fra kinesiske interesser. I artikkelen forekom formuleringen Imidlertid kan gode, men ubekreftede rykter fortelle at kinesiske interesser leid inn First House til kampanjen mot Torbjørn Jagland og Nobelkomiteen. Klager First House, som anfører brudd på to punkter I varsomplakaten. Det gjelder både krav om kildekritikk og kontroll av opplysninger, og punktet om rett I samtidig høytegående. Klager mener anonyme kildeangivelser og manglende dokumentasjon innebærer et presseetisk overtramp. Klager mener også at manglende mulighet til samtidig møtegåelse av en så alvorlig påstand ikke kan aksepteres. Aftenposten avviser klagen. Avisen vedgår at den påklagende formuleringen var uheldig, og at den kunne oppfattes som en faktisk påstand, men viser til at man i en kommentarartikkel må akseptere at det fremmes et polemisk angrep. Avisen anfører at det pressens oppgave å stille viktige samfunnsspørsmål til debatt, også på en provoserende måte, som I det foreliggende tilfellet. Avisen mener artikkelen utløpte en rett til tilsvar, men ikke til samtidig I møtegåelse. Pressens faglige utvalg slutter seg uten forbehold til Aftenpostens argumentasjon om kommentarens frie rolle I journalistikken. Det må være fremmed for presseetikken å legge begrensninger på samfunnsdebatten. Klager har heller ikke fremmet et slikt syn, men tvert imot understreket at dette ikke grunnlaget for klagen. Klager mener imidlertid at den manglende synliggjøringen av kildegrunnlaget for påstanden om oppdrag for kinesiske interesser kommentar gjør den ikke nødvendigvis mindre belastende for den som rammes. At den rettes mot noe eller noen som besitter betydelig direkte eller indirekte innflytelse kan være en vurderingsfaktor, men I det foreliggende tilfellet ikke avgjørende. Påstanden om at kinesiske oppdragsgivere har leid inn First House for sverte Torbjørn Jagland og Nobelkomiteen så konkret og rammende at Aftenposten skulle gitt klager en mulighet til å kommentere den samtidig. At avisen I ettertid var villig til å beklage det påklagede utvalget oppveier ikke det opprinnelige overtrappet. I varsomplakatens punkt 414 heter det I første setning «De som utsettes for sterke beskyldninger skal så vidt mulig ha adgang til samtidig møtegåelse av faktiske opplysninger». På dette punkt har Aftenposten brutt mot pressen. Det var sekretariatets innstilling. Hvem vil kommentere på den først, Alexandra? Ja, som overordnet, så det at First House har et sånt totalt hemmelighold av både kunder og kundeforhold, det problematisk. Og det jo viktig at pressen kontinuerlig gransker de forholdene journalistisk. Og Harald Stanghelles kommentar I Aftenposten reiser mange legitime og viktige spørsmål. Og den skal jo også, som PFU gjentatte ganger har slått fast, så skal kommentaren ha vide rammer og kunne gå litt lenger.
Men utfordringen og kjernen I den saken her jo formuleringen som går på gode, men ubekreftet rykte. Altså det jo den opplysningen som kommentaren baserer seg på, og det også det som første siden av Aftenposten som fokuserer på den. Og en påstand som First House har tilbakevist, og som Aftenposten heller ikke har dokumentert I ettertid. Normalt så jo det å fremsette rykter på denne måten ikke nødvendigvis forenlig med god presseskikk. Og jeg usikker selv på dette punktet, men jeg synes utvalget skal ta en ordentlig runde rundt punkt 3.2. Takk for det, Henrik. Det en type sketsj på radio som jeg savner ordentlig. Det I Hallo I uken hvor de hadde den der Sture Hansen. Tilfeldig, neppe. Og det jo ikke noe særlig tvil om at vi her beveger oss inn I et saksforhold som gjør at det helt legitimt av pressen å spørre om det noen ting som skjer der ute, hva folk sier og skriver rundt store komplekser rundt Nobelkomiteen, som gjør det helt naturlig at denne type spørsmål stilles og at denne type kommentarartikkel skrives. Så la det bare være tydelig først, og da det ikke noe særlig tvil om heller at det som Alexandra sier, nemlig at First House har denne type hemmelighold rundt sine kunder, gjør det enda mer naturlig og viktig for pressen å stille disse spørsmålene. Det Aftenposten sier I sitt svar på klagen hva angår 3.2, de har jo et stort svar, et omfattende svar, men dette aspektet det går jo på akkurat dette med formuleringen «gode, men ubekreftede rykter». Så sier de at vi hadde gjort det lettere for oss selv hvis vi hadde kalt det kilder, det som vi vanligvis sier, men vi prøvde oss her på en vri som man da angrer litt på. Men spørsmålet om det hadde stått noe annerledes vis-à-vis klageren og klagens innhold, om det hadde stått vi har kilder som sier, eller vi har en kilde, eller vi har en kilde som vi litt usikre på, eller et eller annet sånt nå. Jeg tror klagen ville sett ut på samme måte. Nå ble det gjort et stort poeng akkurat denne formuleringen, for den var litt uvanlig, og den inneholdt dette ordet rykter, som gjør at det blir spesielt interessant. Hva dette? Men jeg ikke sikker på om klagen ville sett så veldig annerledes ut hvis man hadde brukt det ordet, så jeg mener at vi skal henge oss for mye opp I akkurat den formuleringen. Spørsmålet om man har sannsynliggjort at dette en god kilde, om man har problematisert dette. Og da det helt riktig at da må vi diskutere 3.2 også, som altså handler om kildekritikk og faktakontroll. Jeg mener likevel at uttalelsen eller forslag til uttalelse fra sekretariatet god, for jeg opplever at det dette med den samtidige møtegåelsesretten som blir det viktigste spørsmålet. Og da vi I en interessant diskusjon I seg selv, nemlig I hvor stor grad gjelder den for kommentaren. Og, interessant nok, 2 uker før denne sto på trykk, så var Harald Stanghelle og jeg sammen I litteraturhuset og diskuterte hvorvidt det var samtidig møtegåelsesrett I kommentarsjangeren eller ikke, basert på en kritikk som Hilde Sandvik hadde formulert av noen PFU-uttalelser. Og det et godt spørsmål, for generelt så takhøyden større I en kommentarartikkel, og man skal kunne påstå ting og antyde ting som ikke ville kunne gå på samme måte på reportasjeplass. Så det jeg helt enig I. Her vil jeg likevel være enig I utkastet fra sekretariatet I at det som sies så konkret, og jeg vil også mene så rammende, Aftenposten sier, ja, men det å antyde at det noen som betaler for First House's tjenester, det vel ikke noe spesielt bemerkelsesverdig for et kommunikasjonsbyrå. Jo, men det man antyder at man altså har vært betalt, eller betalt av kinesiske oppdragsgivere, som har som mål å smerte Nobelkomiteen. Jo, det en såpass både konkret og rammende uttalelse, at jeg vil mene at her skulle man funnet en måte å bringe 4.14 inn på. Så diskuterte vi, jeg skal avslutte der, I dette møtet litteraturhuset, hvordan gjør man da det I praksis? Og det skjønner jeg at det ikke så enkelt. Man kan selv da bringe inn I samme kommentarartikkel at vi har også ringt First House, og de ønsker ikke å uttale seg, eller de sier følgende. Eller man kan lage en liten nyhetsartikkel på siden av kommentarartiklen, hvor man kan bringe et svar eller kommentar fra First House hvis de ønsker det. Jeg mener I midlertid uansett at man skulle gjort et forsøk på det, når påstanden såpass konkret og rammelig. Så I utgangspunktet I en sak jeg har tenkt masse på, og som jeg leste veldig nøye før jeg I det hele tatt gløttet på sekretariatets forslag til uttalelse, så synes jeg sekretariatet har truffet ganske godt, men jeg kan sikkert overbevise som andre ting underveis. Takk for det. Jeg har tegnet meg selv. Jeg synes at I likhet med Alexandra, så retten til å stille harde, kritiske, følsomme spørsmål ved denne virksomheten godt berettiget og en viktig del av pressefriheten I stort. Og der har kommentarartikkelen selvfølgelig et betydelig rom. Jeg holdt på å si ubegrenset, det ikke helt riktig, men det rommet I hvert fall betydelig. Men
men den har et forbehold, og det forbeholdet, da har vi nødt til å ta et sideblikk til Værsom-plakaten sitt punkt 4.2, gjøre klart hva som faktiske opplysninger og hva som kommentarer. Og der mener jeg kanskje at Aftenposten legger seg noe på siden av sånn som jeg oppfatter saken, i hvert fall i sitt tilsvar, hvor man veldig opptatt av å forsvare retten til den frie kommentar, men man omgår på en måte spørsmålet om det å kunne dokumentere eller fastslå utover rimelig tvil at det dekning for et utsagn i kommentaren. For det nemlig et utsagn i kommentaren som Aftenposten fremstiller som en faktisk opplysning som danner basis for mye av denne kommentaren også. Aftenposten skriver at kinesiske interesser har leid inn First House til kampanjen mot Tommy Jagland og Nobelkomiteen. Riktig nok så har de et prefiks hvor det står at dette skal være ubekreftede, men gode rykter. Det spørsmålet om det gjør noe forskjell egentlig, og jeg mener kanskje ikke det. Skjønte jeg satt og leste, forberedte meg til denne saken her, så gikk jeg inn på Aftenposten sin nettavis søndag morgen, og der sto det rykter, igjen da, rykter, og denne gangen var det Putin sin påståtte kjæreste som var bakgrunnen for omtale, og det var ingen annen kilde enn rykter. Interessant nok, jeg tenker det var litt interessant å se rett i forkant at PFU skulle behandle denne saken her. Men jeg skal la det ligge. For å kunne imøtegå, eller for å kunne gå klar av 3.2, så forutsetter det at denne setningen er sann, eller Aftenposten skal kunne føre sannhetsbevis for det. Det er uansett om man skriver om dette kildeopplysninger eller ryktebaserte opplysninger, så forutsetter jo det at Aftenposten har undersøkt denne påstanden, og vurdert den og funnet ut om den publiserbar eller ikke. Hvis den er sann, er den publiserbar. Hvis Aftenposten kommer til at den ikke er sann, da er den ikke publiserbar. Og det er på en måte forskjellen på redaktørstyrte medier som opererer innenfor Værsom-plakaten, og sosiale medier og andre frie skribenter. Jeg registrerer at Aftenposten sier at de har ryddet opp, men De har kun ryddet opp i forhold til dette ryktebegrepet. Dette med kilder, det burde vært, det var upresist, det var uklokt, det burde stått kilde, man burde hatt en bedre gjennomgang av formuleringer, og så videre. Og da mener Aftenposten har bidratt til å legge seg noe på siden av hva denne saken her egentlig handler om. For den handler nemlig om de opplysninger man bringer til torgs, om de er sannsynliggjort eller ikke. Og i det tilfellet her så har jeg kommet til at Aftenposten har ikke sannsynliggjort at First House blir leid inn av kinesiske interesser. Dermed så faller den påstanden. Og jeg har også registrert at Aftenposten ikke har beklaget, eller man har på en måte ikke drøftet eller verdivurdert denne påstanden siden i sitt tilsvar heller, som jeg synes er nok så interessant. Den er heller ikke blitt gjentatt. Jeg har registrert at i korrespondansen mellom partene i saksforberedelsen, at det omtales et forsøk på minnelig ordning. Og der skriver Aftenposten at de har vært villige til å beklage, men de har da ikke vært villige til å erkjenne et brudd på Vær Varsom-plakaten. Ergo ble det ikke noe minnelig ordning i den saken her. Jeg synes det er interessant at Aftenposten har vært villig overfor First House til å trekke tilbake denne opplysningen. For det er det jeg forstår, man har vært villig til å beklage. Men man har da ikke vært villig til å beklage denne opplysningen overfor publikum i det offentlige rom. Og ut fra det resonemanget så er jeg i tvil om Aftenposten står oppe i forhold til 3.2 kontroll av at opplysninger som gis er korrekte. Og der mener jeg 3.2 kommer inn. Og da tenker jeg egentlig at dette spørsmålet om samtidig imøtegåelse, det er litt sånn kinesisk ping-pong-diplomati, hvor man sender noter til hverandre uten å ha noen særlig intensjon om å nærme seg en slags sannhet. Fordi Aftenposten skulle selvfølgelig kontrollert denne opplysningen på forhånd. Kommentatoren skulle kontrollert om dette var en valid opplysning som kunne publiseres eller ikke. Det mener Aftenposten ikke har gjort. Men dette skulle skje i forkant av at artikken ble publisert, og hvis det viser seg at den ikke var valid eller trykkbar, så skulle ikke den vært publisert. Følgelig veier på en måte, altså i mitt hode er Aftenposten mer i brudd med 3.2
enn med 414. Fordi hvis Aftenposten da hadde kommet fram til, som de jo åpenbart har etterpå, at dette ikke er en korrekt opplysning, burde ikke den ha vært med, og da hadde man heller ikke hatt en situasjon med en samtidig imøtegåelsesrett. Det siste jeg ikke konkluderende på, men jeg mener det også skal være med i diskusjonen. Takk. Da det Henrik. Det var ikke noen andre som hadde hatt hånden opp først, var, men jeg følte... Martin, var du med ordet? Jeg følger direkte at det, for jeg skal sitere fra Aftenpostens første svar, og det veldig mye viktig i det du sier, jeg følger deg veldig langt på vei, men da skriver de under punkt 9 om dette med gode, men ubekreftede rykter. De blir om Stanghelles formulering var uortodoks, så var det nødvendige kildekritiske arbeidet som lå til grunnlag for den helt klart i stedet. Det mener også Aftenposten selv. Før Stanghelles skrev artiklen hadde han en grundig gjennomgang av kildegrunnlaget med sjefredaktøren. Flere opplysninger gjorde i sum at vi samlet mente det var relevant å stille rekken av kritiske spørsmål rundt First House og deres Nobel- og Kina-engasjement. Da ser vi altså at de mener at kildearbeidet har vært godt nok. De skulle kanskje tydeligere at det var én kilde man baserte det på, og dermed formulerte andelen, så unngått denne rykteformuleringen. Men de mener altså at dette var en kilde som var interessant nok til at det var verdt å bruke den. Og så sier du, ja, hvis det da viser seg at det er sant, så holder det, og hvis det ikke er sant, så holder det ikke. Men det er vel ikke nødvendigvis tilfelle, for man kan jo gjengi noe man har fra en kilde man mener er god, og så kan de senere i ettertid vise seg at kilden ikke holdt. Da må vi i tilfelle da avisen rydde opp etter seg og si at dette holdt ikke, men at man mente at dette var en interessant nok påstand til at den kunne viderebringes. Så er den ikke viderebrakt på den rette måten, kanskje? Men det er det som gjør at jeg heller mer mot sekretariatets forslag med 414 fremfor 3-2. Kanskje stoler jeg for mye på at Aftenposten snakker sant i dette svaret, men det virker på meg som om de selv ser på det som en situasjon hvor de faktisk har en kilde, en deep throat av et eller annet slag, som de mener er troverdig nok til at de i hvert fall kan bringe antydningen i det. Så vil jeg bare få si en ting til slutt. Det er at jeg prøver alltid å tenke det vi filosofer kaller kontrafaktisk om sånne saker. Hvordan kunne saken ha vært skrevet, og den ikke ville ikke vært her? Og det hadde vært relativt enkelt, nemlig man kan jo nesten bure på om. Og så hadde ikke vi sittet her nå. Men på den andre siden, se at hvis man mener man har en kilde, så er det fristende å nevne at man har den, for det man nesten burer på om. Takk. Reidun. Jeg la oss denne da som en utdatifra som representant for allmennheten, og jeg husker veldig godt når vi stod på trykk Stanghelles kommentar. Han reiser noen veldig viktige samfunnsmessige spørsmål, og pirker bort i sammenhengen mellom makt og penger, og særlig skjult makt, som Alexandra sier. Det er ikke så enkelt. Og jeg las det han skriver som et forsøk på å stille sammen en rekke forskjellige ting, og det måten det ble stilt i spørsmålform og kanskje og sånt, gjorde at jeg tenkte at dette er en viktig kommentar. Hadde det vært en enkeltperson eller en institusjon med lite makt, så ville jeg ha vurdert det helt sikkert annerledes. Men dette er en veldig viktig maktinstitusjon i vårt samfunn, som det er viktig å stille spørsmål rundt rollen til, og derfor så tenkte jeg at dette her er ikke noe pressetisk overtramp. Så jeg slutta meg til sekretariatet på vurdering av punkt 3.2, når det gjelder samtidig... I møtegåelsesrett så er jeg litt mer usikker. Jeg vil høre hvordan dere ser det. Du slutter deg til 3-2? 3-2. Men sekretariatet går på 4-14? Ja. Altså du slutter deg til det? Ja, at det ikke er brudd på 3-2. Ja. Takk, da er det Tone. Ja. Jeg må si at i likhet med Reidun Førde, så synes jeg denne kommentaren var god da den stod på trykk. Det Harald Stanghelle gjør er å skrive om det spillet som foregår, og han stiller veldig provoserende spørsmål, og etter mitt skjønn helt betimelige spørsmål. Og det er jo han er jo faktisk ikke den første som stiller dette spørsmålet, for dette har jo da Torbjørn Jagland selv stilt spørsmål, tatt spørsmålstegn ved VG dagen før, så det er jo på en måte en slags
en del av en løpende debatt, sånn som jeg ser det. First House har markedsført seg som et selskap som ønsker å satse på Kina, skikkelig tungt å satse på Kina. Samtidig så er de et selskap som konsekvent hemmeligholder kundelistene sine. Det forstår de nok, kommersielt selskap. Men med den makten de utøver, og når Morten Wetland kommer med en sånn merkelig, et sånt, eller høyst uortodoks utspill som han gjorde, så synes jeg at det er betydelig at noen stiller spørsmål ved hva er det som skjer i bakrommet her. Er det sånn at First House har kinesiske interesser på kundelistene? Og det som er så spesielt ved denne kommentaren etter mitt skjønn, det er at jeg synes ikke Stanghelle konkluderer. Han spør hele tiden, og han legg vekt på at det kan vi ikke vite, vi vet ikke, men det må være tillatt å spørre. Jeg synes også at, jeg tror nok også når det gjelder kilde, så har man jo beklaget bruken av ordet rykte. Og kanskje det er det som fikk denne saken til å bli det den ble, akkurat bruken av ordet rykte. Det har man beklaget, men samtidig så skriver jo Aftenposten at man har gode kilder, anonyme kilder. Det er jo ikke noe ukjent begrep i norsk presse. Så jeg er enig med sekretariatet når det gjelder punkt 3.2, at man har, det er ikke brutt på god presseskikk. Og så er det til samtidig imøtegåelse. Jeg er veldig i tvil om at dette kan sies å være at det rettes sterke beskyldninger. Jeg opplevde som sagt som at det her settes spørsmålstegn og stilles noen veldig, veldig viktige spørsmål. Det må kommentarjournalistikken kunne ha, mener jeg. Man må kunne ha takhøyde, og det er veldig farlig, jeg holdt på å si, å legge opp til et løp som gjør at takhøyden forsvinner, og at pressens faglige utvalg gjør noen fellelser som danner en slags presidens for hvor vi på en måte innskrenker mulighetene for å skrive, for å drive god kommentarjournalistikk. Jeg mener vel at tilsvarsretten her er tilstrekkelig, og at den samtidige møtegåelsen ikke kommer til anmeldelse. Så jeg er ikke enig i sekretariatets konklusjon når det gjelder tilsvarsretten. Ok, takk. Da er det Martin. Ja, jeg synes for først er det jo en kanonbra kommentar. Jeg er stolt av at vi har pressefolk som klarer å rette søkelyset mot akkurat denne delen av samfunnet. Så er jo spørsmålet om han har trådt et ørlite steg feil underveis. Jeg synes sekretariatets forslag til utøvelse er en veldig god drøfting. Så er det noen ting som jeg savner, og gjerne har lyst til å si noe rundt. Og også utifra den debatten som kommer. Jeg må bare ta det første som jeg savner i selve uttalesen. Det er altså at man nevner denne faktiske påstanden først, som er altså i midlertid kan gode, men ubekreftede rykter fortelle at kinesiske interesser er leid i en First House til kampanjen mot Torbjørn Jagland og Nobelkomiteen. Jeg synes personlig at vi ikke bør slutte sitatet fra der, men fortsette med det som kommer rett etterpå i kommentaren. Nemlig at da er nok gode råd bokstavlig talt dyre, og da passer det godt med en velformulert drittpakke om hvor latterlig Obama-prisen var. Det opplever jeg som enda mer faktisk, og kanskje enda mer rammen også for den som ble omtalt. Jeg registrerer i hvert fall at det åpenbart er noe som de tar avstand fra av at har funnet sted og nesten aldri ville skje. Eventuelt så må man bare legge til grunn at det skjer kanskje, men det bør ikke skje i offentligheten. Det vet man ikke, det må jeg si. Så jeg synes at, eller jeg foreslår i hvert fall at vi kan diskutere hvorvidt at det også bør være med i kommentaren, for det hører etter min mening med under 4.14, samtidig møtegåelse,
Og bare for å konkludere, eller si hva jeg tenker om den paragrafen, der synes jeg at, der er jeg enig med sekretariatet. Det er en sterk beskyldning, og den er helt, etter min mening, helt utvilsom faktisk. Og det hadde jo vært så enkelt at man bare kunne gjort sånn som Henrik er inne på, sånn, enten sagt at man har snakket med First House, og de sier bla bla bla, eller laget en egen sak på det. Så enkelt kunne den vært løst. Og da hadde man oppnådd det viktigste med dette, nemlig at han hadde fått satt søkelyset på akkurat disse mulige sammenhengene her. Så det er 3-2 da. Det er klart at det har i hvert fall i, sånn i ettertiden sett ut som at kildegrunnlaget var litt tynt. En kilde snakkes det om og så videre. Men jeg mener jo det at det må i hvert fall... Det blir nesten som brukt mot Harald Stanghelle at han bruker disse formuleringene om hvor tynt kildegrunnlaget er. Jeg synes at det er jo all ære til Stanghelle som gjør det helt klinkende klart at dette baserer seg på ubekreftede rykter til og med bruker han, sant? Og det skal etter min mening ikke brukes mot han, nesten tvertom. Det er formildende etter min mening, for da har leseren fått all mulig anledning til å selv gjøre sin vurdering av hvorvidt dette holder vann eller ikke. Så 3-2, der er jeg mye mer i tvil. Jeg synes at ja, jeg registrerer at det er tynt, og kanskje ikke er det sant engang. Men det var, jeg stoler faktisk på at det var fullt, at det var grunnlag på det tidspunktet den ble skrevet for å ta opp de spørsmålene og drøfte det i en kommentar. Jeg vil bare si sånn om helt til slutt her, altså at det har vært nevnt dette med hemmeligholdet til First House, og det synes jeg er helt vesentlig å trekke inn i denne debatten her, for at hvis du tar en parallell da, så har du sånn at i pressen skal jeg ikke bruke skjult kamera for eksempel. Men det er helt til, det ikke finnes andre muligheter å dokumentere noe. Her gjør de alt de kan for å holde ting skjult i First House. Og det mener jeg taler for at det må være lov i større grad enn ellers å benytte seg av rykter og anonyme kilder. Og kanskje få kilder. Fordi at det er den eneste måten faktisk å få brakt ut i offentligheten visse sammenhenger. Så derfor lander jeg på at 3-2 er ikke noe som jeg kjenner i ryggmargen at jeg har lyst til å felle denne på, men 4-14 derimot, det tror jeg vi ikke kommer ut nå. Dette er min mening. Ok, Alexander. Ja, det siste jeg synes jeg er litt uheldig, fordi det er jo ikke bare First House, men det er en rekke både institusjoner og selskap og enkeltpersoner som ikke er selv med på å bekrefte eller avkrefte rykta om dem. Og vi kan ikke ha en helt annen terskel for hva vi tillater rykta mot dem som ikke svarer eller ikke vil være åpne om det. Det er en veldig interessant diskusjon det dere tar opp med hva er det egentlig Stanghelle gjør, stille han retoriske spørsmål, hvor langt kan gå i det, kontra er det en påstående faktisk art som fremmes. Fordi klagen handler jo ikke om Stanghelle sin rett å stille spørsmål rundt First House eller kritisere First House sine metoder. Den konsentrerer seg jo ganske enkelt om, hovedsakelig om formuleringer som går på dette ubekreftet ryktet. Det er til mange her som går på Vetland sin kommentar. Det kan vi umulig vite sikkert. I videre kan gode, men ubekreftet rykter fortelle at kinesiske interesser er ledende First House. Det er den vi må vurdere. Da. Jeg er fortsatt litt i tvil på om det er holdbart presseetisk. Jeg har tegnet meg selv, og jeg må si at det var en diskusjon på forsamling i år som Henrik viste til i sted om kommentaren og rommet for kommentariatet og spørsmålet om den samtidige møtegåelsesretten. Og jeg er enig med Henrik, det er litt vanskelig å se for seg formatet til hvordan den samtidige møtegåelsesretten, og særlig grove påstander, faktisk art, hvordan det skal skje. Men jeg må si at jeg synes det er... Og jeg mener kanskje at man må stille høye krav, altså det skal veldig mye til for å utløse en samtidig møtegåelsesrett på en fri kommentar i et redaktørstyrt medium. Men det
forutsette at kommentaren inneholder opplysninger som er etterprøvbare i den grad det fremstilles som faktiske opplysninger. Det betyr at når kommentatoren går i gang med verdivurderinger, så skal han ha rimelig god, eller han skal ha bedre, han skal ha god, han skal være rimelig god, han skal ha god kontroll, han eller hun skal ha god kontroll på fakta før disse verdivurderingene kan skje. Og når, hvis kommentatoren bommer på fakta, så vil han få et problem, ikke, og jeg mener fortsatt ikke nødvendigvis i forhold til det samtidig i møtegåelsesretten, men i forhold til hvorvidt resonemanget i det hele tatt holder mål. Og det vil jo være på en måte, det vil jo være den ytterste målestokken på kvaliteten av kommentaren. Det er jo, hvis denne kommentaren legger seg, tar utgangspunkt i et faktum som ikke er et faktum, så vil kommentaren bære galt av sted. Og jeg støtter Aftenposten og Harald Stanghelle i retten til å resonere hvor han enn måtte ville lande i en fri kommentar med å stille harde, pågående, ubehagelige, følsomme spørsmål. Men da forutsetter jeg at han er innenfor pressetikken på det faktuelle grunnlaget. Og det er da jeg mener vi må gå via, at vi kanskje må gå via 3-2 for eventuelt å felle i 4-14. For hva står det i 4-14? Det står, den som i utsettes for sterke beskyldninger skal så vidt mulig adgang til samtidig møtegåelse av faktiske opplysninger. Og det betyr at hvis vi skal dømme på felle på 4-14, så må det være en faktisk opplysning i kommentaren som i så fall må kommenteres utenfra. Og da må vi vurdere om den opplysningen er en faktisk opplysning, eller om det er et ekkelt spørsmål i en kommentar. Og derfor blir resonemanget for meg omvendt av sekretariatet. Da blir det, vi må inn, og så må vi finne ut om Aftenposten har gjort jobben etter 3-2. Så må vi hense til 4-2, hva som er faktisk opplysning og hva som er kommentar. Og så kan vi gå til 4-14 og se om den står seg. Det er på en måte der jeg er på dette tidspunktet i diskusjonen. Jeg skjønner vi, det er interessant dette her, fordi pressetikk er ingen statisk øvelse. Jeg synes det er en utrolig spennende diskusjon. Henrik, vær så god. Tusen takk for klargjøringen, og det var helt dette ordentlig interessant, for vi trekker jo forskjellige konklusjoner hva angår forholdet mellom 3-2 og 4-14. Jeg vil mene nesten det motsatte av deg, nemlig nettopp fordi kommentaren er fri, må kunne stille spørsmål, må den også kunne videreformidle der den mener den har grunnlag for det, og det vet ikke vi alltid om de har, men der de mener de har grunnlag for det, og det mener Aftenposten de hadde, kilder som kanskje ikke er så sterke, rykter som går der ute. Og da må man finne en måte å formulere det på, som gjør at man har klargjort at dette her er ikke God's truth, men det er noe vi har hørt som vi faktisk synes det er verdt å videreformidle. Det hadde vært mer problematisk på reportasjeplass enn på kommentarplass. Det er nettopp det som den frie kommentar beskytter. Men når dette munner ut i det som er en faktisk påstand, og det er ikke noe tvil om at dette er, da mener jeg at selv på kommentarplass, med de praktiske utfordringer som det medfører, da er jeg enig med Martin, så må man finne da en måte å sørge for at dette faktisk besvares i samme nummer av denne avisen som dette tilfellet er, eller i hvert fall at de får en sjanse til det. Og da vil jo jeg mene, bare for å si det jeg sa da vi debatterte dette i litteraturhuset, at det styrker den frie kommentar snarere enn svekken. Det å insistere på at 4-14 også kan gjelde der, høy terskel ja, men den kan også gjelde der, det tror ikke jeg er noe som svekker den frie kommentar, men som ytterligere sikrer at den har kvalitet og ordentlighet. Så det er resonemanget som gjør at jeg ender opp. Jeg hører tydelig hva du sier, og jeg skjønner logikken i det, men jeg synes det er en bedre logikk den som sekretariatet har fulgt, og jeg tror også den i siste instans lar kommentaren bli stå friere etter en avgjørelse i PFU enn det motsatte vil gjøre. Ja, jeg slutter meg til det Henrik sier nå. Så, ja. Eller andre som umiddelbart vil inn og kommentere dette her, skal vi prøve å oppsummere. Det blir ikke helt enkelt å oppsummere, men jeg tar gjerne imot hjelp. Kan jeg bare ta en ørliten detalj? Altså,
det er sikkert ikke det viktigste. Det står her, altså, det må være fremmed for presseetikken å legge begrensninger på samfunnsdebatten. Jeg føler ikke helt hvorfor man trekker frem det, og jeg er ikke sikker på om jeg er enig en gang, for at vi legger det vitterlig begrensninger på samfunnsdebatten. Vi sitter og modererer døgnet rundt, og jeg tar ut ting, så jeg bare stusser på om den skal være med, liksom, hva er hensikten med den? Hvor står den setningen? Ja, det står, skal vi se, midt i første avsnitt med pressens faglige utvalg slutter seg ut. Det må være fremme da, ok. Ja. Mm. Det må være fremme for presseetikken å legge begrensninger på samfunnsdebatten. Sånn kategorisk å si det, det som jeg føler er ikke at det er kanskje en grunn av for å si det. Brukes den med andre ord? Ja, så og litt omformulering av begynnelsen på setningen etter vil da følge, men ikke noe. Den kan stort sett stå som noe. Ok, vi må nærme oss en, ja. Jeg har et ord som jeg snublet litt i den uttalsen, og det går på, det må finnes et stort spillerom avsnittet under, også for krasse og usaklige kommentarer. Er det vel gjennomtenkt? Ja. Ja, vi kan vel si det. Ja, ok. Det går an å være usaklig. Det må være lov å være usaklig. Vi kan til og med føye til å dumme. Det gjelder ikke dette, ja, ja. Men det er det vi prøver å si. At, det tok. jeg fornemmer at vi er noe delt her i forhold til hvor vi står på litt ulik plattform. Jeg har oppfattet at Henrik, jeg oppfatter at Tone vil mene det ikke er brudd. Ja. Ja. På begge punkt. Ja. Og så har jeg oppfattet at Henrik og Martin og Reidun vil felle på 4-14. Og så har jeg oppfattet at Alf Bjarne og Alexandra nok har lent seg hardere mot 3-2 enn det utvalget for øvrig har gjort. Og da tenker jeg at da er det, hvis ingen forlater sitt standpunkt her og nå, så tenker jeg at vi må finne en måte å formulere oss rundt dette på. Jeg konstaterer at det er da et... vi er faktisk låst på 4-14, det er i og for seg et slags 3-3. Jeg kunne tenke meg, fordi jeg er så kritisk på inngangen til 3-2, så kunne jeg tenke meg, bare høre om flertallet, Tone unntatt, for Tone har tydelig sagt hva hun vil, om vi kan formulere noe som går på at vi må via 3-2 for å komme til 4-14 uten å felle Aftenposten på det punktet, men at utvalget presiserer, og jeg er ikke ute etter en fellelse på det, for det forstår jeg at utvalget ikke er med på, men jeg bare lurer på om vi kan på en måte høyne det poenget med at opplysninger av faktisk art også i en kommentar må liksom finne sitt virkelighetsrom for å bli faktisk og for dermed å utløse den samtidige møtegåelsesretten. Så skal jeg gjerne gå med de som vil felle på 4-14, fordi her er det helt tydelig noe som skurrer i denne kommentarartikkelen, akkurat på det punktet her. Og jeg synes at liksom, disse formuleringene gjør at Aftenposten er liksom åpenbart et sted hvor det ikke skal være i forhold til det å gi First House en sjanse på et eller annet tidspunkt før underveis eller etter en mulighet for å kommentere disse opplysningene. Er det en farbar vei for flertallet for øvrig? Alexandra, hva sier du? Ja, jeg tror også at det kan være en god løsning å se på om vi i hvert fall går litt dypere inn i 3-2 i uttalesen og si litt om hvor kjørt det er egentlig når du nærmer deg at du fremser beskyldningene faktisk hvert. Det tror jeg vi kan bli enige om. Henrik, hva sier du om det? Ja, jeg bare da vil spørre dere hva det er dere da ville ønske å si, for den måten man kan gjøre det på er å føye på en setning på slutten av det avsnittet som begynner med klager mener i midlertid, altså det avsnittet som handler om 3-2, hvor man kan si noe sitt samtidig vil utvalget understreke, eller samtidig vil utvalget forutsette,
og så kan man komme med noe som handler om kildekritikk og faktakontroll. Og jeg ser hvor du vil deg, men jeg vil samtidig få oss til bare å tenke oss veldig nøye om. For sier vi da i realiteten at vi tror ikke på at Aftenposten har vurdert at dette var en kilde som det faktisk var verdt å videreformidle budskapet til. Ikke som reportasje, ikke som God's truth, men som noe man sier, her er det faktisk noen som har påstått dette, og at dette skal være plass for innenfor kommentarsjangeren, så lenge, når det er en faktisk påstand man da har med i møtegåelsesretten, og selvsagt også en tilsvarsrett og oppfølging etterpå, hvis det viser seg at dette ikke kan sannsynliggjøres, hvis det viser seg at her hadde man ikke gjort godt nok arbeid. Men jeg vil passe på så vi ikke formulerer dette rundt 3-2 på en måte som da i realiteten senker taket. Nei, men kan vi, Henrik, forutsette at Aftenposten mener at denne opplysningen er av den karakteren, at den kan publiseres, og at tilliten til denne kilden eller dette ryktet er stor nok til at det på en måte holder vann publisistisk, og at utvalget forutsetter det? Her er et godt spørsmål. Det kommer an på litt hva man legger i verbet forutsette også. For det kan jo både være normativt og deskriptivt. Det er noe normativt i det jeg sier, at jeg får forvente at, og det kan jeg si som en kritisk uttalelse ut i offentligheten til alle kommentarjournalister. Men det vil vi ikke vi vite, altså. Hva om Deep Throat hadde tatt feil, da? Hva om Nixon ikke ante noen ting om Watergate? Skulle Washington Post latt være å begynne å skrive? Nei, de mener på det tidspunktet at de hadde nok tiltro til at Deep Throat var en så god kilde, og de hadde andre som backed opp oss, da. Men da sier de ikke hadde så mye annet. Og det er jo selvfølgelig en mye større og enda mye mer alvorlig sak. Men hva om Watergate ikke hadde stemt? Men Aftenposten drøfter jo ikke dette her noe mer enn den ene setningen du refererte i svar for tilsvaret. Så vi vet ikke liksom, hvor hardt reaksjon vi står på dette her. Og vi vet heller ikke hva Aftenpostens redaktør hadde tenkt å skrive i denne Aftenposten beklager som ble tilbudt først til oss. Det vet vi heller ikke. Vil det være noe av det samme som står i klagesvaret til oss? Men kan vi legge til grunn at Aftenposten mener denne opplysningen? Fordi siden de valgte å publisere den, så får vi legge til grunn at de mener denne opplysningen står seg ved etterprøving også. Ja, eller i hvert fall at vi mente på ikke dette tidspunkt at den var verdt å videreformidle. Ja. Fordi det må være en, men er utvalget enig i at det må være en påstand av faktisk art for å utløse den samtidige møtegåelsesretten? Det er vi enige om, er vi ikke det? Ja. Og det er på en måte nøkkelen til drøftelsen. Var dette en påstand av faktisk art? Og det mener vi jo, hvis vi skal felle på 414, da mener vi at dette var en påstand av faktisk art. Og hva har Aftenposten plikt til da? Jo, det står i TV2, de har plikt til å kontrollere den opplysningen så langt det går. Og så sier Aftenposten at ja, vi har en kilde, og den kilden stoler vi på. Ok. Noe mer enn det får ikke vi vite. Da legger vi det til grunn. Det er faktisk opplysning. Vi legger til grunn at Aftenposten hadde grunnlag for å si dette her. Men den faktiske opplysningen var av så sterk karakter at det måtte innhentes et tilsvar på en eller annen måte. Får vi til dette her? Vil du stå på frifinnelse, eller vil du følge oss andre? Du vil ikke ta det, sjans. Ok. Men følger du det resonemanget mitt nå? Ja, følger jeg. Er utvalget komfortabel med den måten å resonere inntil 414 på? Og det synes jeg er litt viktig i forhold til at vi er liksom, vi må være, hvis vi skal felle en kommentar på 414, så må det være, liksom, så må det være tydelig hva som er vårt presseetiske utgangspunkt for å gjøre det. Det må ikke misforstås, og det må ikke oppfattes som en innsnevring av det frie kommentarrommet. Bare sånn, jeg forstår det riktig da, hvis det vi har lyst til å si, det er at vi vil ikke med dette si at det er fritt frem å bringe hvilket som helst rykte uten å sjekke om dette og gjøre en vurdering av hvorvidt dette har substans eller ikke. Men vi legger til grunn at Aftenposten har gjort den jobben som man må kunne forvente av en sånn publikasjon, eller et eller annet, at vi kan være så konkret kanskje, hvis det er det vi mener. Henrik? Bare to ting til, jeg holdt på å si saksbehandling, det var ikke sånn, men til rammen rundt. For det første, når vi diskuterer sånne saker, og sekretariatet har brukt mye tid på det, så pleier vi ofte å la generalsekretæren få lov til å si litt rundt tankene man har gjort seg der. Nå er generalsekretæren da inhabil, men jeg synes vi skulle lytte hvis sekretariatet har noe, hvis de sitter og tripper med noe, har det en kommentar til debatten. Vi lar oss ikke påvirke på hva vi mener, men vil i hvert fall bare spørre. Og det andre er bare at det er lov å ta dissens.
For jeg husker at jeg var litt nyere i utvalget, så var det noen ganger jeg angret etterpå at jeg ikke hadde gjort det, fordi jeg følte som at ja, men det blir da veldig dramatisk. Men hvis du mener at det ikke er grunnlag for dissens, eller det for dramatisk, det bare vil si det sånn kollegialt. Kjell tar den ballen fra Henrik. Ja, jeg skal ikke si veldig mye til det, men altså grunnen til at vi ikke foreslår en felling etter 3-2, jo nettopp at dette så tydelig en kommentarartikkel. Den så godt merket. Enhver vil forstå at det en kommentarartikkel. Og sekretariatets mening at i og for seg dette som dere nå foreslår å stryke, nemlig at det må være fremmed for presseetikken og legge begrensninger i samfunnsdebatten. Altså, jeg ser poenget at den blir strøket, men det på en måte et slags grunnlag her. Altså, dette etter min mening, og det å felle etter 3-2 vil være et inngrep i den frie ytringens vide rammer. Men, og så det akkurat som det står her, etter min mening, eller vår mening, at man kan ikke fremsette en helt konkret faktisk påstand som så tydelig og alvorlig som dette, uten at den som mottar beskyldningen, eller blir beskyldt for noe, får mulighet til å forsvare seg. Det altså etter min mening det så enkelt. Og så synes jeg, å bare legge til at jeg synes at det ligger utenfor vår ramme å fortelle hvordan man skal innhente eller publisere en samtidig møtegåelse. Det på en måte et problem som redaksjonen må løse. Altså. Så det, jeg synes at altså, det unødvendig for oss å mene noe om hvordan dette skulle vært gjort. Jeg synes ikke dette så komplisert. Eller vi synes ikke dette så veldig komplisert. Takk for deg selv. Jeg skal ikke polemisere dette ytterligere. Nei. Men jeg har bare lyst til å si at i en ideell verden så kunne man jo ønske seg at redaksjonen i Aftenposten var så oppvist om at dette var riktig, at de hadde laget en nyhetsartikkel hvor de kunne fastslå at dette som et faktum, og vel en helt annen inngang på artikkelen enn et klamme sitat fra en kommentar på sin første side. Men den jo pirrende, det jo helt åpenbart. Skal vi gjøre et forsøk på å gå på bakrommet i neste pause og skrive oss sammen til en... Så vil Tone, du vil ha ditt forbehold i orden helt frem til vi skal liksom endelig godkjenne teksten. Men da i hvert fall utvalget, får jeg si, som parentes med et lite forbehold om en mulig dissens, enige om at Aftenposten skal være å felle for et brudd på 4-14. Ok, da vi ferdige med den, og da skal vi videre til sak 140, 141, 142 og 143. Da skal vi ha Kjersti inn igjen, så skal vi ha Alexandra ut som inhabil. Det er ikke interessant. Men det, akkurat dette her jo prinsipielt veldig viktig. God diskusjon. Ja. Jeg vil kreditere utvalget for en god diskusjon nå når vi fikk en liten pause. Et lite sceneskift. Ryddig opp i samtalen, tror jeg i hvert fall. Ja. Det jo vanskelig sak, altså det er. Ja. Vi er i sending på journalistene og andre medier, så vi får haste oss videre. Vi skal til sak 140, 141, 142, 143. Det Kristian Kråkenes mot henholdsvis NRK, TV2, Bergens Tidende og Bergens Avisen. Og der har sekretariatet laget et forslag til en felles uttalelse. Hvis utvalget synes det en ok fremgangsmåte, så leser vi dette forslaget til felles uttalelse. Så behandler vi denne saken under ett. Hvem er det? Du leser. Ja. Klagen gjelder hvorvidt NRK Hordalands, TV2s, Bergens Tidendes, Bergens Avisens medlemskap i den næringspolitiske interesseorganisasjonen, Bergen Næringsråd, i strid med Verbalkontraktens punkter 2.2 om redaksjonell integritet og troverdighet, og 2.3 om redaksjonell habilitet og dobbeltroller. Klager jobber selv i NRK Hordaland. Slik han ser det, det nok å påvise at en binding kan skape interessekonflikter eller svekke de enkelte mediers eller den enkelte journalists troverdighet for å slå fast at praksisen i strid med god presseskikk.
Klager mener også det for journalistisk barnelærdom å regne at journalister og redaktører ikke bør ta del i formaliserte nettverk med personer de også bruker som kilder. NRK avviser klagen og anfører at enhver kontakt med kilder og et hvert medlemskap i seg selv kan skape interessekonflikter. Etter NRKs mening er ikke poenget med de pressetiske reglene at man skal unngå kontakt med andre, men at man skal være bevisst forhold som kan påvirke en stabilitet, noe NRK mener at deres medarbeidere er. NRK opplyser også at ingen journalister eller mellomledere er representert i Bergen Næringsråd, og det påpekes at Næringsrådet er en åpen organisasjon, ikke en lukket nettverksgruppe som for eksempel Frimurallosjen. TV 2 avviser også klagen og opplyser at blant de TV 2-ansatte som er på medlemslisten i Næringsrådet, så er det kun sjefredaktøren og en nylig pensjonert ansatt som kan sies å ha eller ha hatt tilknytning til den redaksjonelle virksomheten i TV 2. Mediet påpeker også at ingen av de ansatte som er medlemmer har noen form for verv, innflytelse eller andre sentrale roller i organisasjonen. Etter TV 2s mening er det at ingen utøvende journalistiske eller redaksjonelle medarbeidere er medlemmer nok til å fastslå at TV 2s medlemskap i Næringsrådet ikke er i strid med Varasomparaten. TV 2 påpeker også at sjefredaktøren er administrativ direktør i TV 2, og at det er naturlig at TV 2 er medlem i Næringsrådet, ettersom TV 2 med sin tilstedeværelse i Bergen er et av Bergens større private foretak. Bergens Tidende, BT, avviser klagen og opplyser at det også finnes en rekke andre bindinger mellom mediehuset og ulike organisasjoner som i teorien kan reise tvil om avisens uavhengighet. Slik BT ser det, er ikke spørsmålet om avisen faktisk har bindinger, men om disse hindrer at redaksjonen kan opptre uavhengig. BT avviser at medlemskapet påvirker avisens omtale av Næringsforeningen og viser blant annet til en nedlagt artikkel. Avisen anfører også at det hverken eksisterer noen økonomiske bindinger eller forventninger om gjenytelser mellom de ansatte som har medlemskap og foreningen. Bergensavisen, BA, opplyser at avisens medlemskap i Næringsrådet er et bedriftsmedlemskap, og at det kun betales bedriftskontingent. BA presiserer at ingen BA-journalister er medlemmer, men kun sjefredaktøren, som ikke har noen verv i foreningen. BA understreker også at medlemskapet ikke innebærer noen formelle eller uformelle plikter eller rettigheter. Videre anfører avisen at det tilligger redaktørstillingen å delta på ulike faglige og sosiale arenaer, både for å profilere avisen og for å få kunnskap om hva som skjer i ulike fora og i ulike samfunnsspørsmål, og at Bergen Næringsråd er en av flere slike arenaer. Slik BA ser det, er det dessuten fullt mulig å delta på arrangementer i kraft av sin stilling og samtidig ivareta sin profesjonelle integritet. Pressens faglige utvalg vil rose klager for hans vilje til å belyse et viktig område. Gjennom klagen har han satt et kritisk søkelys på hvordan medier verner om sin integritet og troverdighet, og har seg bevisste bindinger som kan skape interessekonflikter. Utvalget vil i denne sammenheng på generelt grunnlag minne om bakgrunnen for Varsomplakatens punkt 2.2 og punkt 3, som nettopp handler om dette, og hindre situasjoner der publikum trekker i tvil redaksjonens vilje til å behandle bestemte stoffområder på en upartisk måte, og der publikum spør seg hvor redaksjonens lojalitet egentlig ligger. Ved å være medlem i politiske partier, i organisasjoner som Bergens Næringsråd og så videre, kan mediene nettopp svekke sin uavhengighet og troverdighet. Samtidig ser utvalget at det iblant kan være nyttig for den journalistiske virksomheten at redaksjonelle medarbeidere inngår slike medlemskap eller andre typer relasjoner. Etter utvalgets mening stiller presseetikken heller ikke et absolutt krav om at redaksjonelle medarbeidere skal unngå enhver form for medlemskap, oppdrag eller lignende som kan skape interessekonflikter. Da slike tilknytninger anses som nyttig for den journalistiske virksomheten, bør redaksjonen imidlertid ha et bevisst forhold til hvem som for eksempel betaler eventuelle medlemsavgifter, etc. Mediene må ta de nødvendige grepene som skal til for at relasjonen blir profesjonell. Det er dessuten vesentlig at man spiller med åpne kort i de sammenhenger hvor det kan stilles spørsmål ved den ansattes eller redaksjonens habilitet, jamfør av Varsomplakatens punkt 2.3. Når det gjelder denne konkrete klagesaken, som handler om NRKs, TV 2s, BTs og BAs medlemskap i Bergen Næringsråd, konstaterer utvalget at Næringsrådet er en partipolitisk, nøytral organisasjon med omkring 3000 medlemmer, som ifølge Næringsrådets egne nettsider hvert år arrangerer rundt 250 medlemsmøter med til sammen 15 000 deltakere. Utvalget merker seg også at møtene annonseres åpent på Næringsrådets nettsider.
I lys av dette mener utvalget man må kunne fastslå at det ikke handler om en liten, lukket og eksklusiv organisasjon. Slik utvalget forstår de ulike medienes medlemskap I Bergen Næringsråd, handler det heller ikke om et medlemskap som innebærer bestemte verv, oppdrag eller lignende. Mediene forplikter seg ikke til noe bestemt ved å være medlem. Etter utvalgets mening det derfor ikke åpenbart at medlemskapet innebærer en slik binding og interessekonflikt som varselplakatens punkter 2.2 og 2.3 advarer mot. Utvalget registrerer også at medlemskapene betalt av bedriftene, ikke den enkelte ansatte. Selv om varselplakaten altså maner til særlig varsomhet med hensyn til å inngå relasjoner som kan svekke mediets uavhengighet og integritet, kan utvalget I det foreliggende tilfellet ikke se at bindingene som påvist gjennom de fire medienes medlemskap I Bergen Næringsråd, av en slik art at det skulle tilsi et pressetisk overfall. NRK, TV2, Bergens Tidende og Bergensavisen har ikke blitt god pressetikk. Takk for det. Hvem vil kommentere det? Henrik? Det var veldig interessant. Det var en interessant klage, men jeg synes det en riktig konklusjon. Mitt kjennskap til sånne næringsråd at de nettopp møteplasser for næringsliv som det helt naturlig for mediebedrifter også å være med I. Jeg har selv vært og holdt foredrag, ikke I Bergen, men noen andre sånne næringsråd, og da har ikke jeg opplevd at det noe rart at de store mediebedriftene lokalt med der, og gjerne representert gjennom sin administrerende direktør eller lignende. Og samtidig det riktig å problematisere dette, og være klar over hva som da skjer, hva man kan åpne seg for, så uproblematisk det ikke, men jeg synes at denne diskusjonen som sekretariatet legger opp til her balansert og god. Jeg ville dog la denne uttalelsen handle om organisasjoner som Bergens Næringsråd, så kan man da tolke det som man vil. Da tenker jeg på det avsnittet som andre avsnitt av vår uttalelse som starter med ved å være medlem. For det tross alt snakk om den type kollektive medlemskap som pressen har. Ved å ta med ved å være medlem I politiske partier, så åpner vi en debatt som også veldig viktig, men som jeg ikke nødvendigvis mener den nøyaktig samme som dette, for da det enkeltpersoner som medlem I forskjellige, eller et politisk parti, og det har vel pressen generelt skepsis til, men ikke det behandlet litt forskjellig I forskjellige mediebedrifter. Det kan vi heller ta når vi kommer til det, for det handler om hva individer medlem I. Jeg innser at individer kan være indrullert som medlem på vegne av sin bedrift I dette. Men jeg synes rett og slett at vi heller bare skal si det ved å være medlem I organisasjoner som Bergen Næringsråd, kan mediene nettopp svekke sin uavhengighet og troverdighet. Eventuelt kan man ta med noe mer I organisasjoner som Bergens Næringsråd, eller andre politiske og næringslivsrelaterte interesseorganisasjoner. Et eller annet sånt nå. Men det bare min hunch, der kan det være folk uenige med meg, og kanskje det mer relevant det med politiske partier enn jeg tenker. Men det vil være mitt forslag. Jeg har bare så lyst til å si at I likhet med sekretariatet og uttalelsen så vil jeg rose klager for å ha tatt initiativet til å bringe den saken her fram. Fordi den prinsipielt interessant og den I det minste en påminnelse om at dette terreng som man må gå varsomt inn I og man må være veldig klar over hva man gjør når man går inn I en sånn forening. Og så tenker jeg at dette her illustrerer litt sånn problematikken ved at vi nå I stor grad I media har en leder, mens det merkantile og det rasjonelle ansvaret tidligere I stor grad var delt, så sitter nå sjefredaktørene og en leder, både for det forretningsmessige og det rasjonelle. Og da har man på en måte to hatter på, iblant må man ta de opp på hverandre når man går på besøk til andre. Men man må likevel være klar over at når man I en organisasjon som Bergen Næringsråd, så man vel der, så vel mediet der som en lokal bedrift, tenker jeg. Så at Bergens Tidende, Bergens Arbeiderblad, TV2, NRK har en interesse I å møte næringsliv for øvrig I en sånn næringslivsmessig sammenheng til beste for byen og regionen og distriktet og arbeidsplasser. Og det gode liv og hva det måtte være, må jo være helt ok. Men man må være klar over at hvilken rolle man har når man trer inn I et sånt selskap. Det jo sånn at journalister og redaktører også inviteres til visse middager på slottet, sikkert også generalsekretæren, hva vet jeg, NHOs generalforsamling, Norges Banks årsmiddag og så videre. Og da spørsmålet om man blir invitert som en journalist, en redaktør, eller om man blir invitert som en person som driver på I næringslivet. For det gjør jo mediebedriftene også, de jo I høyest grad en del av næringslivet. Jeg har I midlertid, I likhet med Henrik, hengt meg litt opp I første del av andre avsnitt.
jeg så ikke den med politiske partier, men jeg synes det viktig, jeg enig med deg, den, i det minste bør den disse tre små årene ut i politiske partier. For det en helt annen diskusjon enn det vi har her. Her snakker vi om et kollektivt medlemskap i en næringsorganisasjon. Det neste, jeg ikke sikker på at jeg enig i den neste setningen heller. Der står det, samtidig ser utvalget at det iblant kan være nyttig for den journalistiske virksomheten at redaksjonelle medarbeidere inngår slike medlemskap eller andre typer relasjoner. Sitatslutt. Jeg håper at det nødvendig å måtte tegne medlemskap for å få tilgang til arena og fora hvor, liksom, hvor det offentlige rom liksom, har en plass, har en lytteplass. Så jeg vil gjerne stryke den setningen også, for jeg liksom føler at det må være unødvendig å tegne et medlemskap for å få tilgang til liksom, informasjon som offentligheten liksom, har krav på, eller har rett til, eller bør ha innsyn i da. For øvrig så synes jeg det en god uttalelse og mener at, og etter hva jeg kan lese av tilsvarene, så opptrer disse mediene i tråd med sitt beste skjønn og god forretningsskikk og god presseskikk i disse forene. Andre som vil kommentere den? Ja, Tone? Ja, det en veldig interessant klage, det synes jeg også. Og som representant for en bedrift som, hvor jeg en leder, og har både det redaksjonelle og det kommersielle forretningsmessige ansvaret, så det her kjempeinteressant. Vi selvfølgelig medlem i næringsforeningen i Narvik. Avisen medlem, ikke jeg, men jeg representerer avisen når jeg der. Og det klart at det en balansegang. Dette jo en arena for å treffe folk, få kilder, kontakter, tips. Det ikke noe tvil om at det tilflyter en del sånne ting som vi kan lage journalistikk på i sånne sammenhenger. Men det som er kjempeviktig da, det jo hvordan vi utøver journalistikken. Hvilken næringslivsjournalistikk vi driver. Hvordan at ingen kan ha en mistanke om at våre kontakter i de forskjellige har en kan påvirke den journalistikken vi driver i. Det jo i utøvelsen av journalistikken at vi kan bli tatt for å ikke være ikke være troverdige, altså men jeg synes også at sekretariatets forslag til uttalelse god, og synes også at konklusjonen riktig. Men igjen, det et viktig punkt å ta opp. Viktig klage. Martin? Jeg vil også benytte anledningen til å si at det utrolig bra at klager får ros for å ta opp saken. For jeg kan forestille meg at det ikke uten omkostninger for den som gjør det å pirke bort i dette her. Sikkert ikke like populært alle steder. Men det like fullt utrolig viktig. Altså, journalisters integritet og uavhengighet, habilitet, det kanskje blant de viktigste verdiene vi har å forvalte. Og ikke minst i dag, når samfunnet ellers flyter over av informasjon som ikke på en måte har de kvalitetene ved seg. Dette jo selvfølgelig helt åpenbart, jeg trenger ikke fortelle dere det, men jeg har lyst til å påpeke det likevel, fordi at kan hende er det sånn at vi må være enda strengere enn det vi har vært tidligere, nettopp fordi at samfunnet rundt oss har rett og slett forandret seg litt. Dette med at dette er Bergen Næringsråd, det er ikke partipolitisk avhengig. Vi hadde jo en tid hvor pressen var partipolitisk avhengig, og vi levde i og for seg godt med det, for det var ganske godt kjent, og folk visste hvor du hadde pressen, hvilken avis du leste. Her er det litt mer dulgt. De er medlemmer, og vi vet ikke helt hvorfor. Og det er ikke helt åpenhet, i hvert fall synes det som, rundt hvem som er representert der. Og sånn. Jeg klarte faktisk ikke å få det helt klart for meg hvorvidt det var journalister som var medlemmer av dette, som var med personlige medlemskap. Eller om det bare var disse redaktørene, administrative lederne som var der. Men jeg har lyst til å benytte anledningen, for jeg fant noe som jeg prøvde å finne ut. Hva mener andre om dette her?
Jo, hva ville VG gjort? Og da har jeg funnet i deres egne trafikkregler følgende formuleringer da. For det jeg henger meg opp i det, at det er en næringspolitisk organisasjon. Altså det er en interesseorganisasjon som har sine interesser, og er det det, så har den sine interesser på ofte i strid med andres interesser, og så videre. Så det er ikke helt uavhengig her. Men jeg skriver i hvert fall, VGs journalistikk skal være fri og uavhengig av politiske partier, interesseorganisasjoner, forvaltningsorganer og næringsinteresser, ja, også i forhold til egne eiere. Integritet er et nøkkelord i forbindelse med utøvelsen av den frie og uavhengige journalistikk. Og så skriver de, viktigst av alt er at alle kan opptre journalistisk helt uavhengig av næringsinteresser. Næringsinteresser er kanskje den mektigste enheten vi skal på en måte utfordre som presseorgan. Og jeg må si at jeg finner det faktisk veldig problematisk at Bergens Tidende og TV 2 og den slags skal være medlem av Bergen Næringsråd. Fordi, altså i disse forene, så de skriver jo selv, sant? Altså de legger premiss, de har tett dialog med viktige beslutningstaker og premissleverandører. Ja, hvem er premissleverandørene? Jo, media er jo definitivt en premissleverandør. Og blir de da påvirket når de sitter i møte etter møte? Jeg vet ikke hvem som er der eller noen ting. Men det går an å tenke seg til at de kan bli påvirket. Og de skriver da om saker, sant, som er interesse for Bergen, altså hvor skal bybanen gå, skal han gå over bryggen, eller skal han gå gjennom tunnel og sånn. Da kan det godt være at det antikvariske hensyn står mot næringsinteresser, og miljøhensyn står mot næringsinteresser. Men da kan folk kanskje, hvis dette blir kjent, jeg vet ikke hvor godt kjent det er, men da kan folk få et inntrykk av at de her dekker, altså pressen, ha en slagside mot å slippe til næringsinteressene lettere enn å slippe til andre interesser, kanskje. Jeg sier ikke at det er sånn. Jeg bare sier at jeg registrerer, sant? Det var 200 saker. Det er en sak hver eneste dag med hvor Bergen Næringsråd er da nevnt, ifølge Retriever, som han har funnet. Sant? Er miljøinteressene nevnt like ofte? Er antikvariske interessene nevnt like ofte der de står mot hverandre? Man kan stille sånne spørsmål. Og som jeg synes at det er en ganske godt formulert klage, fordi at den påpeker det som jeg også er enig i at må være utgangspunktet for hele paragrafene, altså begge de paragrafene i Værvåsenplakaten, at det er ikke snakk om at det er ikke sånn at det må være påvirkning eller interessekonflikt, men hvis folk kan oppfatte som at det er det, så er det et problem. Og Så derfor finner jeg det utrolig ubehagelig at de er der, men jeg klarer ikke helt å få fatt på hva de egentlig gjør der, og hvorfor de er der. Og så er det sånn at hvis det er faktisk sånn at det kun er en administrative del av Bergens Tidende og mediene som er medlem, så synes jeg at det er helt vesentlig forskjell, hvis det er sånn. Men den dagen journalister begynner å være medlem der, personlig til og med, så jeg kan ikke se på, jeg mener at det er i hvert fall ganske problematisk. Og jeg skulle ønske at jeg hadde noen sånn nøyaktig setning jeg kunne fått inn i en sånn uttalelse, for jeg er heller imot at jeg støtter konklusjonen, altså. Men å på en måte trekke opp den skillelinjen der på en enda tydeligere måte, kanskje, enn det som det går frem av uttalelsen, for den synes jeg kanskje er litt for snill, rett og slett. Det var langt, men jeg håper ikke til i meg. Nei, men det er et viktig tema, Henrik. Nei, unnskyld, Reidun først, beklager. Nei, jeg gleder meg veldig over denne klagen. For det at det kommer opp viktige prinsipielle spørsmål rundt presseetikken er alt for sjelden. Så er det spørsmålet om, er det presseetikken eller er det økonomisk interesse som styrer, er jo temmelig aktuelt den eneste dag, synes jeg. Jeg likte godt uttalsen. Og det at dere framhever det at bindinger finnes, eller du inngår medlemskap som en samfunnsborger som alle andre, men at rollebevisstheten og åpenheten er det som må styre. Og det synes jeg dere fikk fint fram. Så støtter jeg å ta ut det med politisk parti, og også den setningen som du foreslår, ta ut den snubler jeg også vil. Henrik, før du får ordet, bare kommer Martin litt sånn i møte i forhold til, kan vi legge ned setning i uttalesen hvor vi sier at mediene bør, i den grad det finnes bindinger mot organisasjoner som man omtaler, eller miljøer man omtaler, så er det god presseskikk å gjøre oppmerksom på
et sånt medlemskap? Kunne det, fordi vi jo, altså over bindinger ligger jo åpenhet, for bindinger og gromsette farvann vi alle i en gang imellom. Og hvis vi på en måte, og det vi gjør ved å løse det, at vi viser åpenhet. Vi legger våre interessekonflikter på bordet, og så lar vi andre vurdere om vi var på innsida eller på utsida. Eller vi trekker side. Eller vi går ut av det. Hadde du et forslag? Ja, jeg får påpeke at i det avsnittet som vi vil ha vekk nå, så står det i siste setningen at jeg skal spille på åpne kort, så det jo mer. Ja, det nekt. Det med, ja. Ja, så bra. Ok, da frafaller jeg mitt forslag, Henrik. Det veldig interessant det som Martin tar opp. Den eneste av de fire avisene, eller de eneste av de fire organene som ikke sier at journalister er ikke medlem, er Bergens Tidende faktisk. Alle de tre andre insisterer på at det ikke er journalister som deltar. Og det er faktisk et poeng, det er noe vi kunne si noe om. Og nå har jeg jobbet litt med det avsnittet som vi da har jobbet litt med allerede, så hvis jeg får lov til å bare komme med et forslag til hvordan det kunne høres ut, så da tror jeg vi kunne bringe inn noe av dette. Så kunne man da si, ved å være medlem i organisasjoner som Bergens Næringsråd, eller andre politiske og næringslivsrelaterte interesseorganisasjoner, kan mediene nettopp svekke sin uavhengighet og troverdighet. Så hopper man over neste setning, og starter eller neste med å si, samtidig stiller ikke presseetikken et absolutt krav om at redaksjonelle medarbeidere skal unngå enhver form for medlemskap, oppdrag eller lignende som kan skape interessekonflikter. Der slike tilknytninger anses som riktige for mediets virksomhet, jeg synes ikke vi skal bruke nyttig kanskje, men riktige for mediets virksomhet, må redaksjonen i midlertid, jeg styrker med må i stedet for bør, ha et bevisst forhold til hvem som for eksempel betaler eventuelle medlemsavgifter, etc. Og så vil jeg føye til, komma, og det bør ikke være journalister som er medlemmer på vegne av bedriften. Punktum. Kan vi ha et bør? Nå skal vi være litt forsiktige, for det et sånt stor sak. Det bare et forslag, det kanskje det ikke blir riktig, men det i hvert fall. Og så kan man da neste stå, det synes jeg veldig fint, medlemmer må ta den nødvendige grepen som går til, og jeg synes også det fint at det står der nødvendig at det spilles på åpne kort. Der kunne man jo også føye til noe om at det ville være naturlig om Og at bindingen nevnes der det naturlig. Noe såpass rundt som det. Tror du det du henger med? Ja, sammenhåndelig gjør jeg det. Jeg tror det med medlemskap i altså BT. På side 2 i tilsvaret så står det at hvem som er medlem i BT, så står det 5 ansatte i redaksjonen ført opp på medlemslisten, og at det sjefredaktør, samt nåværende og tidligere leder av næringsredaksjonen. Ja. For det står ikke spesifikt at det noen journalister, men det har vært sendt, hvis jeg husker ikke, at det har vært sendt noen journalister på en årskonferanse eller fest. Men da står det ikke veldig tydelig om det var der for å dekke det eller for å delta. Det det som står i... Ja, jeg synes godt vi kunne sende et signal om det, for det ligger en forskjell i det. Ja. Jeg bare husker at da vi dekte den elleville jappetiden på 80-tallet, så var det iblant nødvendig å kjøpe en aksje i et selskap for på den måten kunne skaffe seg adgang til en generalforsamling. Og det betyr, og derfor så er absolutt da er litt sånn fremmed for meg også her, så derfor synes jeg at dette med bør godt kan stå. Men hva tenker du, Martin, om forslaget til Henrik? Jeg forventet meg det at Henrik skulle komme med en som er reddende engel som alltid gjør, og komme med den gode formuleringen som jeg ikke klarer å få til selv. Så jo, nei, det er noe vi er definitivt inne på noe, for at, ja, jeg tror det er viktig å sende et ganske tydelig signal om at dette er, de er inne i et ganske skummet område. Og da må man i hvert fall ha noen sette opp noen sånne her grader av faresignaler da. At uten å slå fast at journalister ikke skal få lov absolutt, så at jeg helt enig bør ikke være der, for det bør de virkelig ikke være etter min mening. Det som du sa om at du alltid måtte kjøpe en aksje, det jo nettopp derfor man hadde den andre setningen som var gått med stryker da, ja. Samtidig ser at du alltid kan det. Det var sånn, ja. Men jeg synes den ble litt for generell, den traff meg litt sånn som generell, nærmest som en oppfordring, så jeg tenker at vi lever bedre med et bør, enn tenker jeg i hvert fall. Men jeg synes Henrik formulerte seg... Vi kan jo jobbe, takk for tidlig. Trude, jeg kan jo jobbe litt med det i den pausen hvor noen andre jobber med det første huset. Kjell var det til denne... Du kan svekke den børen med å si, bør vurdere om. Ja, og sånn. Da svekker du den der litt. Ja, vi kan se på om vi finner noe.
Vi skal ikke forbi heller. Ja, ja. Nei, jeg vil bare nevne det, og siden det nevnt i klagen, altså dette med journalister og redaktører, at det egentlig ikke bør være så veldig stor forskjell på det. Og noen mener jo at det bør være strengere kvart til redaktører, ikke journalister, nettopp fordi redaktøren er jo den som står der som ansvarlig for alt, men journalisten faktisk kan tre til side, så du kan sette en annen journalist på det. Så bare ha det i mente når dere... Redaksjonelle medlemmer går det jo også an å si, men det som jeg sier, er jo at det ser faktisk også her. Fordi vi presentikken er jo omforente redaktører og journalister. Det er bra, da har disse fire mediene ikke brutt god presseskikk, men de har fått noen paul i ord på veien videre i Bergens Næringsråd. Det en helt konkret. Ja. Kjersti, vær så god. Ja. Ja. Som kanskje noe som burde vært med, og det er jo at det er jo en rekke fora hvor man ikke faktisk trenger å være medlem, men kan ha fri tilgang fordi man er journalist og redaktør. Ja. Mm. Og det bør kanskje inn, slår det meg i denne teksten, at man bør... rett og slett sjekke ut om man har tilgang på disse arenaene uten å knytte seg opp for mer litt da. Når det gjelder Bergen Næringsråd, så tror jeg heller ikke at en må faktisk være medlem. Jeg tror det er mulig å være delt opp på en del møter, altså de er jo åpne og annonsert på åpne, men du må betale en servicepris da for å delta på møter. Forutsetter jo at pressen kan dekke disse møtene uten at du sender en person som dekkes av det medlemskapet, det må vi jo forutsette. Så det er jo... Det er jo men skal vi mene noe om det? Skal det inn i uttalelsen? Poenget mitt er basert på at dette nærmer seg jo en prinsipputtalelse om knytninger. Og i og med at den gjør det, så synes jeg godt utvalget, hvis dere er enige. Det er også verdt å minne om at. Jeg minner om at det, man, de fleste områder har anledning til å delta fullt ut uten å være kretsa. Men skal vi legge til grunn, eller ta for gitt? Eller hva tenker du? Det er også verdt å minne om at, kan man si. Men minne, da skal vi minne Bergen Næringsråd om det, eller skal vi minne disse mediene? Mediene om at det er mulig å dekke mange slike organisasjoner eller delta i deres arbeid uten å være medlem. Ja. Ok. Men her er det vel det at, eller hvis jeg bare kan føle til en mening, for det er vel litt med dette med mediebedriftene, hva bedrifter. Mm. Ja. Og det kan man jo forstå at de er aktører i et lokalt næringsliv, og at de har interesser i så måte. Det er jo det som ligger litt mellom linjene i svarene fra disse mediene. Også. Men vi kan jobbe med det i en pause og se om vi kommer frem til noe sånt. Ja. Så hvis en av de mediebedriftene i Bergen som ikke er medlem av næringsrådet kommer og vil dekke møtet, så må vi jo forutsette at de får adgang til det. Ja. Det er jo viktig, den åpenheten. Og at det er jo viktig at de som også er medlemmer der sørger for at det ikke står en hindring i døra for at andre medier kan få komme inn og ta del i dette. For er det en journalist i stedet, så er det jo på en måte, kan man jo tenke seg at dette med en gang er et slags offentlig rom da. Det kan refereres fra. Men her er det jo åpenbart det, for her er det jo noen festlige bilder fra den røde løperen. Ja, det var morsomt, du. Det er så ut som det var fra forrige år. Det var en vinkel. Ok, da er vi... Vi er i sending fortsatt. Vi skal ikke kaste bort vårt publikums tid. Vi skal videre til sak 344. Vi skal få inn Alexandra, vår nestleder. Alexandra, nå er vi ferdige. Det er sak 344, Håkon Stang i Kallen av Bødeblad. Hvem leser den? Den er fra i fjor. Dette er en sak som ble foreslått forenklet, men som utvalget sendte tilbake til sekretariatet med ytterligere saksbehandling. Og det har tatt betydelig tid å få gjennomført tilsvarsrunden, derfor er denne relativt gammel. Klagen gjelder Halden Arbeiderbladets omtale av en dom i Oslo tingrett. Klageren og hans ektefelle hadde anlagt søksmål mot Kunnskapsdepartementet. Saken dreier seg om prøving av et vedtak fattet av fylkesmannen i Østfold om stenging av Berger Barnegård i Halden, samt krav om erstatning. Klager som tapte saken i retten er ekteskapelig involvert i den omtalte barnegården. Klager har 10 anførsler til artikkelen der det påstås brudd på god presseskikk. Det dreier seg dels om feil faktum og dels om tendensiøs bildebruk. Klager viser ellers til at både Arbeiderpartiet og avisen i årevis har forfulgt og demonisert ham og familien.
Halden Arbeiderblad avviser klagen på alle punkter. Avisen bekrefter imidlertid at det har vært et anstrengt forhold mellom redaksjonen og klageren over lengre tid. Angående den påklagede artikkelen anfører avisen at den er å anse som korrekt referat fra domsutskriften fra Oslo tingrett, og at den ikke utløser noen imøtegåelsesrett for klageren. Pressens faglige utvalg må vise til at det er en helt åpenbar rett for pressen å omtale utfall i rettsaker, så lenge saken må anses å ha alminnelig interesse. Den foreliggende saken dreier seg om nettopp det, en rettslig prøving av et offentlig vedtak om stenging av en institusjon. Utvalget ser ikke bort fra at den påklagende omtalen av dommen etter rettsaken mellom klageren og hans ektefelle og kunnskapsdepartementet inneholder upresise formuleringer. Utvalget finner imidlertid at disse ikke innebærer brudd på god presseskikk, men utvalget mener avisen kunne klargjort i den påklagede artikkelen om dommen på publiseringstidspunktet var rettskraftig eller ikke. I det foreliggende tilfellet kan imidlertid dette alene ikke være nok til å innebære et presseetisk overtramp. Halden Arbeiderblad har ikke brutt god presseskikk. Hvem vil kommentere den? Henrik? Jeg synes det er en god uttalelse. Jeg er nesten litt dårlig samvittighet for den. Jeg tror det var jeg som sa at vi skulle ha full behandling av saken, fordi det tross alt er en så hardt slående artikkel, for vi fikk den først presentert med en forenklet uttalelse. Og jeg innser jo da at vi har tatt ekstra tid for å lede frem til samme konklusjon. Men på den andre siden, når det er noen det skrives såpass direkte og hardt om, selv om det er en gjenganger i mediene, så kan det være viktig for oss å få sett saken i en større sammenheng. Jeg føler meg tryggere på konklusjonen da, og det gjør jeg nå. Og jeg er også enig i det som er anført om rettskraftighet eller ikke. Jeg kunne bare lyst til å spørre dere journalister og redaktører om det generelt, når det er en sjanse for at en sak ankes som man ikke vet det enda. Hvorvidt det da er, hvor viktig er det, opplever dere presseetisk å gjøre oppmerksom på det, saken kan bli anket, dommen er ikke rettskraftig, for på en måte den som vet litt om rettsvesenet skjønner jo at når man publiserer en ny blir publisert om, så er det enda en mulighet for det. Så kunne det være interessant å høre hvordan dere tenker rundt det. Martin, vil du oppklare det? Jeg tror det til og med jeg kan svare på det. Ja, det er storartig dette, gleder meg. 4-15, ikke jeg? Der står det. 4-16 er vel, altså. 16, ja. Ja, det er klart at 20 spørsmålet for en mistenkt anmeldt sikt vil til først er avgjort av rettskap til dom. Det er god, ja. Det er ikke det. Riktig. Og derfor er det viktig at man bør egentlig skrive det. Men vi mener likevel ikke i en sak som dette at det er noe som feller mediet, fordi de gjengir tross alt helt riktig fra dommen, og skulle vedkommende anke, kan de skrive om det dagen etterpå. Det er det vi nå i realiteten sier med det. Ja, men det høres... Men det, ja, det er jeg veldig enig i. Jeg synes at referatprivilegiet fra domstolen også gjelder dommen. Og jeg synes dette har Halden Arbeiderblad klart bra. De har også fått med anførselene til saksøker i artikken. Den er liksom fullt ut innenfor. Men det er alltid en fordel å omtale hvorvidt om det er rettskraftig eller ikke, for den kan bli anka, det kan få et annet utfall senere. Da er jeg veldig komfortabel med uttalelsen, jeg synes den er god. Og det synes resten av utvalget også. Og da takker vi vårt sene publikum for i dag.